kommer dit. Kan man stille spørsmål med hva slags syn på læring dette tenkningen vitner om, men det også, det kommer senere i deres sier, for tror jeg også det kommer neste skoleår, så det blir liksom neste episode på samme kanal. Man kan vite om noen faremomenter. Jeg skal si litt om noen faremomenter når man setter i gang med dette, fordi det jo litt sørgelig hvis man veldig sånn begeistret, så tenker man, å ja, nå gjør vi dette fra høsten, så endrer vi hele skolen, og så gir vi gass på tverrfaglighet. I norsk skole gjorde det med L97, og det gikk jo ikke særlig bra da, mildt sagt. Og det vi som jeg har jobbet med dette, synes det var ganske sørgelig, for det absolutt mulig å få til, men man bør kanskje begynne litt forsiktig, og så skal det noen faremomenter man kan være oppmerksom på. Jeg har nevnt, eller prøvd å gruppere fire stykker. Og det ene er at man ender opp i en slags sånn ufaglighet. Altså at man har sånne generelle temaer og aktuelle spørsmål, men faget blir litt borte. Og hvis vi ikke man har på en måte fått med seg kompetansemålene inn, så er det klart at det kan være det. Og de eksempler jeg har nevnt her, både om sosiale medier og flyktninger og hva som helst, så kan det godt være at man holder på med noe som er spennende, og læreren kler seg ut, og man har storylines, og man har undersøkelser. Men hvis faget blir borte, så er det litt sånn sørgelig. Og det andre henger jo sammen med det andre, at aktiviteten kan bli litt stor. På Ringstadbæk, eller ta opp mot hele fokuset. På Ringstadbæk skole så jobber vi ganske mye med storyline, som er en metode som er veldig engasjerende, også for ungdomsskoleelever. Virkelig, altså så lenge man gjør dette på god måte, så blir de ordentlig grepet. Jeg har erfart selv at i 10. klasse så kan de bli ordentlig engasjert og sinte over det som skjer i storyline. Men hvis det på en måte bare blir aktivitet, og vi tegner og lager figurer og holder på og klær oss ut og driver på, og glemmer liksom helt, vi var ferdige, hva hadde vi faktisk lært da? Altså det er jo at magi oppstår liksom ikke alltid, du må kanskje oppsummeres og settes i et annet system. Og jeg har i siste ukene snakket med videregående lærere og lurer på om man også skal ha en, kanskje på videregående er det et poeng etter at man jobber tverrfaglig, og gjøre en slags faglig oppsummering av det temaet man har hatt. Hva av det vi har lært hører hjemme i ulike fag, ulike fagdisipliner, selv om vi på en måte knytter det sammen. Man kan, når man slipper opp elevene at ikke læreren lenger kontrollerer og porsjonerer ut undervisningen, så kan man ende opp i en slags sånn privatisering, hvor eleven liksom blir sittende med sin egen skjebne, eller er prisgitt de elevene man jobber sammen med. For elever trenger reisverk, scaffolding, for å på en måte skape forståelse, og den kommer ikke av seg selv. Og lærere må, når man jobber på den måten, være tett på elevene i forbindelse med veiledningsøkter, eller innspill, eller sette dem i gang, eller gi dem særskilt oppfølging på ulike vis. Hvis ikke, så er det enda med opp med at elevene får ansvar for sin egen ulykke. Og så kan man være oppmerksom på at ved sånn tverrfaglig jobbing, så kan det fort oppstå et sånt faghierarki. Noen fag setter veldig ofte premissene, og samfunnsfag er veldig fort vinneren. Hvis man jobber tverrfaglig, så er det veldig fort at samfunnsfag vinner. Jeg tror en av grunnene er at vis meg det tema som ikke har en samfunnsfaglig innhold. Da. Samfunnsfag er alt det. Mens en del andre fag kanskje blir sånn redskapsfag. Norsk og engelsk lærere kan si, nå, men skal vi liksom bare være redskapsfag nå igjen? Når skal vi liksom komme med vårt kjerne? Når skal vi jobbe med drama og lyrikk og litteratur? Det er fullt mulig å lage et tverrfaglig tema på det også, men da skal man kanskje si til samfunnsfaglærerne, gå og gjør noe annet. Denne gangen, denne perioden, så er det vi som eier tema. Vi vil ikke ha noen samfunnsfagsgreier inn i Shakespeare og Ibsen og lyrikken og det levende lyset og følelsene våre og identiteten og alt det der. Det kan være at man skal si det. På Ringstadbæk har man hatt størst vanskelighet med å få matematikken inn i tverrfagligheten. Det er kanskje en del av fagets natur. Og nå er jo det for øvrig, dere har kanskje merket det i de nye læreplanforslagene, det eneste faget som har forslag til kompetansemål på alle klassetrinn. Så det vil kanskje også leve et annerledes liv enn de andre fagene, det vil vise seg.